For en kamp vi har for dere i dag, dere. Peder Schmeichel, en av verdens beste keepere, er fullstendig på bortebane her. Her kommer en skåringsvannspiss. Og han setter inn støtet. Schmeichel kaster seg ned, og det blir hands der! Ja, det blir hands der, ja! Grisete finish, men han er jo kjent for grove taklinger bakfra. Skal Schmeichel greie å holde hodet kaldt der, må han ha øynene på ballen og fokusere blikket. Oi, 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 dette er ikke rent spill. Får du oss videre? Ja, ja, det er ikke bare glamour og moro. Litt skitten spill må man regne med. Det er bare en del av jobben. Møkka jobber med Peder Schmeichel. Mandager klokken 22 på Discovery Channel.